Mye av tekstproduksjonen I dag skjer I en nettleser. Da kan det være greit for dyslektikere å ha en stavekontroll. Nettleseren Chrome har innebygd stavekontroll, som jeg skal vise deg hvordan du aktiverer og velger riktig språk. Jeg går opp på disse tre prikkene oppe til høyre I nettleseren, går ned og trykker på innstillinger. Da kommer jeg opp på denne siden, som har mange forskjellige innstillinger. Men jeg skal bort til venstre og velge det alternativet som heter avansert. Så velger jeg det første valget, nemlig språk. Da kommer jeg opp, og så får jeg vite hvilke språk som aktivert. Det kan på en måte se ut som om norsk aktivert her, men det egentlig bare engelsk og USA-engelsk som aktivert hos meg. Jeg kan også aktivere en bedre stavekontroll, det må jeg innrømme at jeg ikke har prøvd den nå, men den bør absolutt prøves ut. Så det du skal gjøre, det at du trykker på pil nedover på språk, og så trykker du på legg til språk. Du vil da få en lang rekke av språk nedover, og som du ser her, så kan du aktivere både norsk bokmål og nynorsk hvis du ønsker det. Jeg velger bokmål og trykker legg til. Hvis vi nå ser nedover på skjermen, så kan vi se her at vi har muligheten for å aktivere stavekontrollene. Så nå trykker jeg på her, og så aktiverer jeg norsk bokmål som stavekontroll. Innstillingen lager seg automatisk, og så går du ut I hvem som helst nettleserprogramvare og skriver en tekst. Og som I Word så får du røde streker under de orda som feilstava. Da handler det om å høyreklikke og se om noen av de forslaga som kommer opp riktig. Så man høyreklikker og får opp det forhåpentligvis riktige alternativet på riktig stavmåte. Så lenge du befinner deg over en tekstrute, sånn som innsetningspunktet mitt gjør nå, kan du alltid høyreklikke og velge stavekontroll. Da kan du velge å gå over til den mer avanserte stavekontrollen, men du kan også velge å bytte språk. Og du har også en mulighet til å velge alle språkene dine, og da oppdager nettleseren selv hvilket språk du skriver på etter du har fullført en hel setning på det språket.